I kveld så er det Christian Krogstad som lurer på hva jeg tror om den påstanden om at det å ha sex på reality-tv er like ille som å være med i en pornofilm. Og for det første, for de som har sett Håvards amerikanske filmdebut og Per Texe, så vet dere at pornoskuespillere kan gjøre adskillig verre ting enn porno. For det andre, det jeg mente var at hvis du er med i et reality-program og puler, så ødelegger det ryktet ditt. Jeg mener, ryktet ditt er ødelagt i det du melder deg på et reality-program. Jeg tror du puler på TV for å berge navnet ditt, gjør du ikke det? Og dessuten, det de påstod var at dette ødelegger dine muligheter for en fremtidig karriere. Hvis folk vet at du har et utsvevende sexliv, så får du... Hei, Rimihagen er gift. Alle vet at han puler mannfolk på siden, og han styrer et millionimperium. Så det her holder bare ikke vann i det hele tatt. Og uansett, hvis du er med i Paradise Hotel, hvordan karriere skal du få deg etterpå? Jeg er faen jo om frisøren min har sugt kuk på fritiden. Sug en kuk mens du klepper meg, så lenge du klarer å konsentrere deg om to hoder samtidig, ikke sant? Og dessuten, det reality sex TV har som en fordel er at det er vanligvis to fine mennesker som puler hverandre. I pornobransjen ser det ofte en motbydelig faen som puler en fin dame. Det er forferdelig, det er sånn når jeg ligger med damen min. Hvem faen er kjent med det på noen måte? Det er horribelt. Fordelen med å gå inn i pornobransjen derimot er at du får en flerkameraproduksjon. Ikke sant? Jeg mener, når du puler på Paradise Hotel, så er det vanligvis... Det er et infrarødt kamera, det er misjonærstilling under teppet. Pornobransjen får du flerkamera, du får en DVD-distribusjon etterpå, og du får et kluster før du blir tatt i ræva. Så det har på mange måter fordeler. Man skal ikke disse pornobransjen. Det verste kritikken som pornobransjen får er når folk sier at hvis du ser mye porno, så blir du overfladisk. Du bryr deg ikke om hva som er på innsida. Det er pissprat. Jeg er veldig opptatt av det som er på innsida. Det er derfor jeg pleier å runke til røntgenbilder.